Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og jeg har vært på shopping sammen med mamma. Mamma har forelsket seg helt i en genser som jeg viste frem fra The New Yorker, i forrige innkjøpsvideo vi hadde. Så mamma bare måtte til Sverige for å kjøpe seg en sånn, og da ble jo jeg med. Og fant et par ting til som jeg ville kjøpe. Første jeg kan vise frem er fra Indiska, der kjøpte jeg kjøpte litt gaver. For å si det sånn, jeg kjøpte et par vanter til Pia, som kostet 15 kroner, og så kjøpte jeg et par vanter til meg selv. De ligger et eller annet sted, jeg bare vet ikke hvor. Så kjøpte jeg den løperen her, som jeg tenkte vi kunne ha på kjøkkenbenken, eller på kjøkkenbordet. Som da er grå med en sånn rød kant. Den her kostet, var satt ned på tilbud til 70 kroner, men så var det halv pris av alle tilbudsprisene, så jeg betalte 35 kroner for den, og det er ikke en verst pris. Jeg kjøpte også en duk til kjæresten, men den har han fått, så den er ikke her. Så var vi innom henne som er vidt, hvor jeg gikk litt sånn småbærskjerk på tilbudshylla. Først så kjøpte jeg to neglelakk til Pia. Jeg kjøpte de to som hun snakket om i forrige innkjøpsvideo at hun trengte fra Sally Hansen. Det fant jeg nå på tilbud når jeg var der nå, så da kjøpte jeg dem to til Pia. Så kjøpte jeg den genseren her, som er en veldig lik genser som den jeg kjøpte forrige gang på New Yorker. Det er en sånn helt svart enkel genser, men så har den da åpne skuldre, og så har den litt sånn slengarm, som jeg kaller det. Den her kostet 100 kroner, og jeg synes den var veldig fin. Jeg kjøpte også en t-skjorte, for jeg forberedte meg til sommeren, vet du, så det er jo fint. Men den er veldig lang, og litt sånn baggy, men så mangler den da skuldrene. For tydeligvis har jeg blitt helt hektet på sånne. Den kostet 75, og så fikk jeg meg en veldig fin skjorte, synes jeg, som kostet 100 kroner, og er bare da en, jeg har lyst til å si beige, for den er ikke hvit, en beige og grå skjorte. Jeg må nok ha en singlet under, men veldig sånn kjekt, sånn hverdagslig klær. Det trenger jeg. Så ville mamma inn på GameStop, er det det butikken heter? Fordi hun ville se om hun fant seg noe spill til Nintendo Wii-en sin. Og jeg fant den her. Det er Harry Potter Gadget Decals. Det er da klistermerker som du kan klistre på iPaden, iPhone eller Mac-en din. Og det er masse forskjellige Harry Potter klistermerker. Du får 27 stykker til 69 kroner. Og jeg bare, ja takk, og det er for 8 år oppover, så hvis du teller ganske langt fra 8 og helt opp til 31, så kommer jeg da. Men den passer veldig fint til meg, for jeg er jo en veldig stor Harry Potter-fan. Og så var vi jo da selvfølgelig innom New Yorker, for det var jo det som var meningen om hele turen. Og der fant jeg meg faktisk en del ting. Det første jeg kjøpte var det sirkelskjerfe her, som er en sånn vinrød farge. Det kostet 40 kroner. Ja, 39 kostet det. Veldig fint. Så kjøpte jeg en sånn bolero, er det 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 heter? Sånn kort sånn jakke som du kan ha utenpå kjoler og sånn. Med sånn knyting foran her, og lange armer. Den kostet 19 kroner. 19 kroner! Det er jo helt rart. Men uansett, fant ut at det var kjekt å ha, for jeg har jo mye kortarm og kjoler. Så kjøpte jeg den lange tunika t-skjorta her, som er en veldig fin grønnfarge. Den betalte jeg 59 kroner for, og jeg fant ut at den hadde vært kjempefin til en svart tights med en tynn svart langarmet genser under, så blir den her kjempefin. Og så til 39 så fant jeg meg bare en sånn mørk, ikke mørk da, men en grønn singlet med litt sånn blonde kant nederst. Og så Vi lette egentlig etter en kjole til mamma. Mamma skal på fest i slutten av november, så vi lette egentlig etter en kjole til henne. Hun prøvde en kjole som jeg syntes var kjempefin, men hun følte seg ikke helt sånn komfortabel inn. Så jeg bestemte meg for å prøve den i stedet. Og vipps, så hadde jeg en ny kjole til julebordet som jeg var på nå på lørdag. Når dere ser denne videoen her. Så den ser da sånn ut. Lange armer, og så er det litt sånn slengarm på den nå faktisk. Og så drekker jeg meg til sånn under kne. Det som er med den her er at den var ganske liten i størrelsen, for nå, jeg bruker jo til vanligvis en M, og den kjolen her kjøpte jeg en XL i, bare for at jeg skulle være 100% komfortabel med å gå inn, så den ikke
liksom satt inntil på steder jeg ikke ville at han skulle sitte inntil, eller hva jeg skal forklare det. Men uansett, til 199 kroner så det her en utrolig fin kjole. Han litt tjukk, noe som passer bra fordi at nå har det begynt å snø i Moss. Så da må vi ta på tjukke klærne. Bak så det også en sånn kort glidelås opp ved halsen. Halsen er veldig rund, og det liker jeg veldig godt. Jeg synes den var veldig, veldig fin. Så jeg gleder meg masse til å ha på meg den kjolen her på julebord. Det siste jeg skal vise er noe jeg kjøpte på Mosseporten på fredag. Og det er den her fra NYX. Det er NYX Ombre Lip Duo. Og jeg har kjøpt i fargen Tea Rags & Riches. Uhu! Og det er da... På den ene enden så er det lip liner, og på den andre enden så er det leppestift. Lip liner er en veldig mørk, rød, nesten sånn burgunderrød farge. Mens leppestiften er litt sånn mørk rosa, kan jeg kalle det. En mørk lys rosa, er det noen som skjønner hva jeg mener da? Det er en mørk babyrosa. Det var en bra beskrivelse, tror jeg. Så det er liksom det at du skal ha veldig mørke linjer på leppene, og så skal du da fylle inn og så blende det sammen, og så blir det liksom sånn, går det fra mørkt til lys da. Fancy. Så den her kommer det en first impression på, for den er jeg veldig spent på. Så det blir gøy. Da sier jeg tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker innkjøpsvideoer. Trykk abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag, både vlogg og hovedvideo. Og så ses vi i morgen. Ha det!